Torsdag var det igjen duket for den årlige Østerås-stafetten, hvor alle ungdomsskolen i Bærum stiller toppede lag i langrennsstafett. Og Fossum skistadion viser seg fra sitt aller beste, med 12 minus sol og trikkeskinner i sporet. Skoleungdommene skulle gjennom 4 etapper av 3 kilometer, og nede ved veksling var det et yrende liv av skiløpere som gjorde seg klare til å gi alt for sin skole. Marie Buøen fra Belset gjorde seg klar til sin andre etappe. Hva er forventningene? Jeg vet ikke, jeg går det beste jeg kan. Så det er første gang Belset stiller jentelag på mange år, så... Hva håper dere på plasseringen? Jeg vet det. Første da. Men Rykken-jenta måtte se flere lag veksle foran seg, og hadde mye å ta igjen på ledende Bjørnegård. Etter sin etappe hadde hun følgende kommentarer. Det gikk greit. Det var egentlig ikke så tungt som jeg hadde trodd, men det var ganske tungt da. Hvordan klarte du deg sånn plasseringsmessig? Ble du tatt igjen noen av noen, eller tok du igjen noen? Jeg lå på den plassen jeg gikk ut på, og så tok jeg en helt på slutten. Belset-jentene gikk seg midlertid kraftig opp og endte til slutt på en god tredjeplass. På guttesiden ble det hele en kamp mellom Mølladamen og Vøyenenga skole. Sistnevnte ledet ved første veksling, men etter 2 etapper var unnagjort hadde Petter Reistad fra Mølladamen tatt igjen og gått forbi Vøyenenga. Nei, det gikk veldig bra egentlig. Målet mitt var å få henge på han da jeg så at Hans Christian, som gikk vår første etappe, kom litt tilbake han inn. Da jeg fikk det, da greide jeg å dra fra han. Og hadde googlet inn i bakkene, så det gikk fint. Og gutta fra Mølladamen kontrollerte fullstendig og dro fra ytterligere på siste etappen. De vant til slutt suverent på tiden 40-41, nesten 2 minutter foran Vøyenenga på andreplass. Det var veldig gøy. Det var gøy å gå siste etappen. Jeg fikk så mye tid til å ha et fint løp. Og Jørgen Sørum hadde en taktikk til tross for en solid ledelse. Jeg prøver å holde litt igjen, for hvis det hadde kommet noen bakfra å ta dem i spurten. Da. Og det ble satt stor pris på seieren i Østerås-stafetten. Det er jo den eneste stafetten vi har, så det er jo det største, egentlig. Hos jentene ble det Bjørnegård som gikk først i mål på tiden 51-33. Nesten 2 minutter foran Østerås første lag som kom på andreplass. Det er ganske stort, egentlig. Vi har jo toppe lag og alt, så det er egentlig veldig stort å vinne her. Ja, for nå er Østerås, nå er Bjørnegård best. Ja, vi vant jo i fjor også. Nicoline Astøl ble også sendt ut på siste etappe uten noen konkurrenter i sikte, og sikret seieren med en klar taktikk. Taktikken var egentlig bare å gå rolig hele veien, eller gå liksom det jeg klarte hele veien, og gå jevnt hele veien. Og ikke sprenge meg sånn at det var slags for at noen kunne ta meg inn. Det viser seg dermed at ungdom fra Vestre Bærum er de beste på langrenn. Skal vi se på resultatlisten fra årets Østerås-stafetten? Ja, vi har jo bra anlegg og har viljen til å trene. Nei, men spesielt med langrenn fra Vestre Bærum vet jeg litt om, men akkurat de skolene der de har jo ofte stilt gode lag her før, så vi vet jo at det er høyt nivå på mange av løperne som stiller opp her. Østerås-lærer Arnfinn Rekdal var med å arrangere stafetten, og synes bygda har imponerende gode langrennsløpere. Ja, utifra det jeg kan bedømme, så synes jeg det er bra. Vi har mye aktive langrennsløpere på skolene her, og det ser ut at det er bra. Veldig bra nivå på dem, det ser du på en del av de lagene som gjør det bra her.